Takk, president. Jeg takker for statsrådens innlegg og svar, og er veldig glad for at det var flere ting der som tyder på, eller som viser, at den har fulgt aktivt opp etter at denne situasjonen oppstod. Det setter jeg pris på, og det vil nok hjelpe på noen av bekymringene våre. Først av alt, bare for å understreke, som jeg også sa i mitt hovedinnlegg, at det at Universitetet i Oslo gjør grep for å sikre kvaliteten i undervisningen, det er bra. Det støtter vi, så det er ingenting på den delen av det som skjer som vi har spørsmålstegn ved eller synes er ille. Samtidig så registrerer jeg når det var vist til NOKUT og samarbeidet med Universitetet i Oslo at NOKUT påpeker jo at alle de privatistene som faktisk på første avdeling er opp til halvparten av de som går opp til eksamen, ikke belaster fakultetets undervisningsressurser, men eksamensressurser. Og at NOKUT ikke har noe imot at det fortsetter sånn, men da må jo universitetet finansiere det på noen måte. Så jeg vet ikke om statsråden kan svare på om dette også kan oppfattes som en kamp om ressurser fra Universitetet i Oslo, at dersom en hadde fått økte ressurser til å gjennomføre eksamen, så kunne altså privatisteksamen følges opp. Det er nok slik at det er størst press på dette i Oslo, fordi at Oslo på mange måter er mest tilgjengelig. Det har selvfølgelig i seg selv at det er masse folk her, det er et stort omland, men det er også tilgjengelig på kommunikasjonsmessig for andre som eventuelt skal reise og ta dette. Så viste statsråden også nå til de lave tallene på fjerde avdeling i 2006, 2007 og 2008. Og det er jo riktig fordi at endringen i 2005 gjorde at de som skulle begynne på tredje året gikk inn ved fakultetet, og dermed så ble det jo færre som gikk videre til fjerde året. Så det gir ikke et godt bilde. I samme periode var det altså ca. 1700 som tok privatisteksamen, og det er kanskje et viktigere tall enn de 19 som tok det på fjerde avdeling. Så behovet er fortsatt stort, og jeg må si det at jeg fortsatt mangler litt svar på hvordan en skal greie å fylle det volumet som både Justisdepartementet, advokatforeningene og de som er brukergruppene av disse ferdigutlærte har meldt. Hvordan skal vi sikre at det blir nok jurister og nok med juridisk utdannelse også i fremtiden? Det trenger vi et svar på.